Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og litt senere i videoen så får dere se Pia. I dag så skal vi vise dere en sminkelook. Dette er en serie-ish type ting vi har tenkt å begynne med nå. Vi har tenkt å ta for oss alle de fargene vi har av de her. Det er Maybelline New York Color Tattoo 24 Hour. Stjernen i showet i dag skal være den som er Metallic Pomegranate. Det er en utrolig fin, dyp vinrød farge. Vi er begge to veldig glad i den her. Vi tenkte at vi skulle lage sånne videoer som det her for alle de fargene vi hadde i den serien her. Så vi begynner med den her. Og så bare får vi se hvordan det blir. Jeg har ikke tenkt å ta på meg noen foundation i dag, bare for at det her er en filmedag, og det høres kanskje rart ut, men da blir vi gjerne litt varme, og da orker jeg ikke å ha på meg noen foundation. Det er kanskje da jeg skulle hatt det på meg, men det bryr vi oss ikke noe om. Da begynner jeg med Miss Bordy Just Clear Mascara, som jeg bruker til å dra over bryna mine. Jeg ser også nå at det er en stund siden jeg formet bryna mine, så nå skulle jeg vært og gjort det igjen, for at nå har de tatt litt over igjen. Og de var veldig fine når hun på hudpleieren din fiksa dem for meg. MAC Paint Pot i Painterly som primer. Det var en periode jeg brukte mye annet som primer, men akkurat nå har jeg gått tilbake på den her. Da har vi primet øya. Da skal vi gå på med den fargen her. Den er så utrolig fin. Skal vi se om jeg får den til å... Sparkles! Man kan fint bruke fingrene til å påføre den her, men jeg bruker da en kost. Da tar jeg den over hele lokket. Det som er veldig fint med de her er at utifra hvor mye du tar på og hvor lite du tar på, så kan du bestemme styrken selv. Så prøver jeg bare å blande litt ytterst i kanten her. Vi skal ha en farge til på, så det er ikke så farlig om kanten ikke blir perfekt med en gang. Over den fargen så skal jeg bruke den mikroshadowen her fra Makeup Store. Det er i fargen Backstage. Så da tar jeg den på en Suiva Soft Definer Brush, som er en sånn blending-kost. Og så bare blander jeg den da ut i creasen, eller globallinja, eller hva du vil kalle det. Jeg tar også på en Suiva Smudger-kost, så tar jeg også litt av den micro-shadow-tingen, og så tar jeg den under våtkanten på øyet. Så er det tid for å krølle øyenvippene. Den første maskaraen jeg bruker er Yves Rocher Sexy Pulp Mascara. Den her er utrolig bra. Jeg digger kosten på den her. Den her er snart tom, så jeg har faktisk bestilt meg en ny igjen. Jeg digger bare hvor stor kosten er og sånn. Og et lag med Tarte Light Camera Lashes mascaraen min. Det siste jeg skal gjøre er at jeg skal ta Real Techniques Powder Brush og L'Oreal Paris Nude Magique BB Powder i Medium Skin. Og bare kjøre det over hele ansiktet. Da er jeg klar. Da er det min tur til å sminke meg. Jeg skal jo også selvfølgelig bruke denne Maybelline New York Color Tattoo fargen som Guro brukte. Det er ikke der jeg begynner da.
Så jeg begynner med øynbrynene mine, og jeg har faktisk begynt å bruke øynbrynspenn. Woohoo! It's a miracle! Jeg bruker Studio 10 Brow Lift Perfecting Liner. Den her er jeg ganske sikker på at vi fikk i en glossboks. Vi må ha fått den i en glossboks, for jeg har ikke kjøpt den i hvert fall. Så den bare fyller jeg inn brynene mine litt grann. Ikke noe veldig sånn heavy greier, men litt grann. For å gi dem bare litt mer hold, så går jeg over med Makeup Mecca Easy Peasy Brow Gel. Jeg kan ikke kutte ut å bruke den uansett hvor mange andre produkter jeg finner som er bra, fordi at dette er liksom my first love når det gjelder øynbryn. Jeg tror jeg nevnte det her forrige gang jeg filmet en sminkevideo også, og det er det at jeg har begynt å bruke en sminkekost når jeg tar på meg MAC Paint Pot i Painterly, som jeg bruker som sånn øynskyggebase. Det her er uvisst, for det står ikke noe på den. Jeg er ganske sikker på at det her er en kost Guru har kjøpt på eBay, og hvorfor jeg har begynt å gjøre det er fordi jeg har nå lange negler, og når jeg bruker MAC Paint Potten så har jeg det med å få paintpot under neglene, og det synes jeg er helt forferdelig følelse. Men det jeg gjør er at jeg legger den på med den her, og så blander jeg den ut med fingeren. Og da bare patter jeg på litt, som jeg kaller det. Og så går jeg over, og så blander jeg da med ringfingeren min, sånn som jeg pleier. Jeg legger da helt opp til brynet mitt, og så legger jeg også bittelitt grann under øyet, for jeg vet at jeg skal ha øynskygge der. Jeg bruker også en sminkekost når jeg skal ta på meg den fargen, den color tattooen, av samme grunn, men jeg synes også det er litt lettere å få de her på ordentlig med en kost, og så blander jeg den ut med fingeren, sånn som jeg gjorde i sted. Det her er en sminkekost fra Mange. Jeg vil at han skal gi litt farge, så jeg blander den ikke ut for mye, men jeg skal også legge en øynskygge over, så det kommer jo til å nøytralisere den litt. Jeg zoomer dere litt inn for den neste delen, for nå skal vi ta på øynskygge. Jeg skal bruke Inglot paletten min. Jeg synes nesten ikke jeg bruker noe annet, for å være helt ærlig, for jeg elsker de fargene her. Jeg skal bruke den fargen her. Dessverre så har ikke de fargene her noen navn, men det er en lys brun farge, hvis det sier dere noe. For å legge på den så bruker jeg en litt sånn fluffy blending brush. Det her er fra Jessup, som heter Blending. Igjen noe vi har kjøpt på eBay. Nå skal jeg bare på en måte, hva skal man kalle det, blande den her litt med Maybelline Color Tattooen, men jeg vil ikke fjerne alt, så jeg er veldig forsiktig og legger bare et lett lag over. Igjen, en Jessup-kost. Jessup er noen av favorittkostene mine, det er derfor jeg bruker dem så ofte. Og så bare blander jeg i creasen, bare for å ta bort enda mer av de skillene på en måte. Jeg bruker den lyse Inglot-fargen her som en sånn highlighter akkurat under øynbryna mine. Da bare tar jeg dem på en sånn fluffy blending-kost igjen. Dette er fra Emit Makeup. Denne vet jeg vi fikk i glosseboksen, så da vet jeg i hvert fall litt hvor vi får ting fra. Og den bare legger jeg da akkurat under øynbrynet mitt, og så blander jeg den ut litt. Så skal jeg ha litt øynskygge under øya. Dette er en sånn ting som hadde det vært for dagen på en måte da, hvis jeg skulle ut på shopping eller noe sånt noe sammen med Guru, så hadde jeg ikke nødvendigvis tatt og lagt det under øyet, for det føler jeg at er litt mer sånn kveldsgreie, men for the sake of videoen så kommer jeg til å gjøre det. Og da igjen tar jeg Maybelline Color Tattooen. Denne gangen så bruker jeg en sånn angled brush ting fra Real Techniques. Det her er brow brushen deres. Jeg legger ikke helt inn i øynekroken igjen, men jeg prøver å på en måte connecte det her. Og så tar jeg bare fingeren min, og så går jeg litt sånn over, sånn at jeg skal duse det ut litt grann.
Maskaren jeg skal bruke er en ny maskara som jeg oppdaget forrige uke. Dette er Maybelline New York The Falsies Push-Up Drama, som jeg kjøpte meg for en ganske god stund siden, men jeg har ikke begynt å bruke den før nå fordi at den andre maskaren jeg brukte tørka ut. Og fy søren, denne er bra. Dette er jo en sminkelook som jeg hadde på meg i en vlogg som jeg sa at jeg kunne lage en sminkevideo på hvis dere ville se det, og dere svarte ja. Igjen så går jeg for en i Inglot palette min, og det er den litt sånn gullfarven her som er litt sånn shimmery. Den tar jeg på en sånn litt sånn flat kost fra Mange, eller Mange, eller hva vi skal kalle den. Så dypper jeg den lett i den gullfargen, og så skal jeg legge den da i midten av øyelokket mitt. Det her gjør jeg da for å lysne opp, på en måte. Det blir nesten som å highlighte midten av øyet. Og så går jeg over veldig, veldig forsiktig med en blandekost, og bare får blandet ut litt grann sånn at ikke det blir de der harde skillene, sånn som det her. Da kan vi gå over til leppene. Det her er leppestiften jeg bruker i vloggen, så jeg tar med meg den nå. Det er NYX Full Throttle i nummer 12, som er en bare litt sånn rødbrun farge. Er sånn som jeg vil beskrive da, men meg og farger, vet. Jeg tar ikke på veldig mye, fordi at det er fortsatt ganske tidlig på dagen. Hadde jeg skulle bort på kvelden for eksempel, så tar jeg på mer. Det her var da sminkelooken min. Dere har sett Guro sin. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere liker disse sminkevideoene. Vi skal prøve å bli flinke til å få til å lage flere, for jeg vet at dere liker å se det. Men tusen takk for at dere så på i dag i hvert fall. Abonner for å få med dere flere videoer. Ikke vær redd for å legge igjen forslag til andre videoer dere vil se. Hvis dere har kanskje noen kjendiser dere vil at vi skal kopiere sminkestilen til, så legg igjen en kommentar under med bare navnene for eksempel. Tusen takk for at dere så på, så snakkes vi. Ha det!